beautiful goal! Hei folkens, og velkommen til en ny episode av Rashford's Reise. I dag så har vi episode 4. Det begynner å bli litt av stund siden jeg lastet opp fra den serien her. Rett og slett for at jeg hadde andre ting å laste opp egentlig, som jeg måtte ha prioritert først. Altså Kickers-turneringa, hovedsakelig, men... fra forrige episode så fikk vi da den siste upgraden som vi manglet i laget vårt, som er da sentral offensiv midt. Vi ser her at vi mangler da en plass. Vi skal da gå og sette inn han i laget med en eneste gang. Hvis jeg søker her, sentral offensiv midt, så får vi opp spilleren vår, som er da Diaz fra Manchester City. Det er da Brahim Diaz, som da er 17 år gammel. Han er altså 4 år yngre enn meg. Han ser uansett veldig god ut. Han har 4-star weak with 3-star skill moves. Bra pace og dribling er vel egentlig hovedsakelig det han har. Borte fra det så har han ikke så veldig mye, men han er bronsespiller. Vi kan ikke forvente så veldig mye. Så glemte jeg å sette den i laget da. Der. Nå er han inn i laget. Og vi har da et fullt rare bronselag rundt Rashford. Det vil si at vi... neste gang vi skal upgrade er da til sølvspillere, som er da non-rare. Problemet er bare at vi får ikke gjort det før vi har kommet til divisjon 8. Det var da en av reglene mine. Hvis dere ikke er kjent med reglene i denne serien her, så gå tilbake på episode 1, for da forklarer jeg reglene derifra. Regelen var da at vi ikke kan begynne å bruke sølvspillere før vi har rykket opp til 8. divisjon. Som vil si at vi bør komme oss opp til 8. divisjon fort som fy. Vi har da foreløpig 4 seire, 1 uavgjort i denne serien her, som er ok. Forhåpentligvis kan vi bygge videre på det. Vi skal i hvert fall begynne å spille i en ny divisjon, som er divisjon 9. Så da tror jeg egentlig vi bare kjører på. Vi har også da et fullt Premier League-lag her på benken, med spillere som vi kan bruke. Hvis vi sliter med skade av fitness, rett og slett. Uansett, vi går inn i første kamp. La det her bli en seier. Og her har vi da... dagens første motstander, han har et bronselag i tillegg til noen gullånespillere, og så har han da Tariq Elyounoussi på venstre vingen, i tillegg til en random spiller på midtstopper. 57 i kjemi, ikke så veldig bra, ok lånespillere, men det her er vel en kamp vi skal ha mulighet til å vinne, muligens, forhåpentligvis. Ok, så for denne kampen her så er det ikke mulig for oss å få noen upgrades. Så målet i kampen her er jo rett og slett bare å vinne. I det han kommer gjennom der. What the f... ok. Ja, som sagt, målet er å vinne denne kampen her, få opprykket våre så fort som mulig. Det er rett og slett det vi skal prøve på. Og legge den motsatt her da, ut til Lepo. Blir den litt for lang. Vi prøver å legge den inn på første med en gang. Come on, den vinner vi! Marcus Rashford setter inn 1-0. Nydelig! Vi har tatt ledelsen etter 7 minutter spilt, og en fin start. Som sagt, ingen upgrades, ettersom at vi ikke får gjort det før i divisjon 8. Men vi må vinne kamper for å komme oss dit, og da er det en fin start å score et mål. Så slår vi gjennom her til Fulton, come on. Vi legger den tilbake her. Og så sweater vi den bare til Rashford. Så får Rashford sitt andre mål. Åh, nei, nei, nei. No, fuck sake. Jeg fikk ikke gjort noe av det her. Forsvarsspilleren min nekta å følge løpet til Nolito, så da... jeg er motstanderen min inn i kampen igjen. Come on. Leko med ballen, og smekke den ballen i mål. 1-3, og kom igjen. Nå skal vi få kontroll på knappen her. Løp frem med ballen her. Kom on da! What the f***? Ok, hva var det som skjedde der? Jeg fikk ikke med meg hva som skjedde engang. Så her ser vi sjansestatistikken til pause. Motstanderen min har vært dødelig effektiv. Han har hatt 3 avslutninger, 2 på mål, og dem har han skåret på. Så det her er ikke bra nok av meg, for å si det sånn, men ja, jeg må prøve å ha litt mer ballposition, ser det ut sånn. Jeg gir ifra meg ballen alt for mye. Men jeg føler jeg har kontroll på kampen her, så lenge jeg ikke slipper ut sånne drittmål som jeg har gjort, så skal jeg klare å vinne. Come on, Rashford. Come on, yes, hat-trick på Rashford, 4-2.
Kom an, ikke inviter motstanderen vår noe mer inn i kampen. Hold nullen resten av kampen nå. Ikke slepp inn noe mer enn de to vi allerede har sluppet inn. Vær så snill. Kom an, Rashford. Oh my god! Oi, oi, oi. Kom an. Oh, i stolpen fra Diaz. Oh, wow, det der var et veldig, veldig bra skudd. Kom an. Rashford, come on! Diaz, oh wow! Så da vinner vi den kampen her. Rashford får da hat-trick. Dessverre ingen upgrades der, men en veldig god kamp. Vi får med oss 3 poeng. Rashford får hele 10 i rating. Banens beste, vel fortjent. Leko med 1 scoring. Assistene fra Diaz, Fulton, Winks og Leko. Så da ligger vi med 3 poeng etter første kamp i 9. divisjon. Veldig bra, vi mangler da 10 poeng for å rykke opp til 8. divisjon, der vi kan begynne å bruke sølvspillere. Så jeg gleder meg utrolig mye til å komme opp til 8. divisjon, så at vi kan begynne å bruke sølvspillere. Men foreløpig så må vi rykke opp før vi kan begynne å bruke dem, så da er det ikke så mye annet å gjøre enn å spille kamper. Så vi går inn i kamp nummer 2. Ai, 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 her kommer vi opp mot et fullt japansk lag. Vet ikke helt hva jeg skal forvente meg, vet jo ikke akkurat om hvordan, altså hva de spillerne der er gode på, men det er 100 kjemi, det er vel det første laget vi møter som har 100 kjemi, så der kan det bli interessant. Vi har da et fullt Premier League-lag mot et fullt japansk lag. Kanskje blir her våres største test. Vi får se, kan vi finne rom. James, over til Leko, den skal du rekke. Legger vi inn i feltet, come on! Come on, come on, come on! Ah, Diaz! Vi har fått litt mer kraft på henne her, men det er en god mulighet. Come on. Ah, Diaz spiller fint med Leko her. Kan vi få til noe fra denne her? Come on. Diaz inn. Rashford, come on. Så da går vi til pause etter en ganske så sjansefattig første omgang. I hvert fall når det kommer til store sjanser. Kampen er preget av at motstanderen min holder veldig mye på ball. Jeg prøver å holde så mye på ballen og skape sjanser når jeg først har den, men motstanderen min er veldig gjerrig med ballen, og det liker jeg ikke, for å si det sånn. Men jeg føler at jeg har mulighet. Det er definitivt den beste motstanderen jeg har møtt hittil i den serien her, men forhåpentligvis kan vi få til noe fra den kampen her. Oh my god. Hvorfor er det ingen som klarer å spille ifra seg ballen? Oh my god, det der er så sinnssykt AIDS! Den der keeperen min kom til å redde. Oh my god, det der er faktisk så latterlig. Det er ingen av spillerne mine som bruker for lang tid på å spille ifra seg ballen der. Oh my god! Oh wow! Oh wow! Denne kampen hadde jeg ikke fortjent å ta på oss. Han har én ordentlig sjanse i løpet av hele kampen, og den skårer han på. Og det får han på bullshit-vis. Så vi ender opp med vår første tap i denne serien her. Noe som kommer på et tidspunkt der jeg absolutt ikke vil ha det, fordi at vi trenger å komme så fort som mulig opp til 8. divisjon. Og da kan vi ikke gjøre på tapkampen, og det er bare så irriterende kamp å tape, for at denne kampen burde jeg klare å vinne, for at han var ikke noe god egentlig. Han bare var dritt god til å forsvare seg, han var ikke noe god til å angripe engang, det var bare, ja. Men det her var uansett slutten på denne episoden. En seier og et tap. Ja, forhåpentligvis kan vi få til litt flere seere i neste episode, så at vi kan få komme oss og begynne å oppgradere til sølv. For det er litt, akkurat her er en litt sånn kjedelig fase der vi ikke får gjort noen upgrades. Vi trenger bare å vinne kamper for så vidt, og når vi ikke gjør det, så er det litt kjedelig. Men uansett, hvis dere likte denne episoden, sleng igjen en like, abonner hvis du er ny til kanalen min, så snakkes vi igjen senere. Ha en fin dag videre, ha det bra!